I can't sense whether they're good or evil. Hallo alle sammen. Kjekt å se dere. Det var en veldig fin presentasjon fra Kent om hvordan spillet fungerer. Hva mytologien og bakgrunnen for spillet er. Jeg er en del av Resistance. Resistansen, motstandsbevegelsen. Og vi er på et annet lag. Vi er to lag her representert her i dag. Og det er jo greit å vite. Fordi sammen med Marion og Therese og Sigurd og flere, har vi tatt et valg. Og det viktigste valget er gjerne det som du gjør når du velger i skanneren din og registrerer deg på hvilket lag du skal være. Da velger du ikke bare hva den nye yndlingsfargen din skal være, du velger også hvem lagkameratene skal være. Og ikke bare det, men du stifter bekjentskap til et nytt kallenavn. Vi har alle fått et kallenavn utenfor fargen vi har, og det er da padda og smurfer. Så det er da økenavnet på lagene. Vi i Resistance i Restbergen, vi er en del av et nettverk. Vi er en del av Rest Norway, og vi samarbeider med Resistance også i internasjonalt. Og da er det sånn at det som gjør spillet så artig er samarbeidet og det fellesskapet man blir en del av. Og da er det slik at sammen så klarer vi å lage disse store feltene som Kent snakket om. Historien om Restbergen, det er en historie om motstand. Mot dominansen som var den gangen. I Restbergen så har vi kjempet portal for portal, steg for steg, for å ta noe tilbake. Og vi føler etter hvert at etter hvert som portal og spillet har vokst, det er flere steder å spille, det er flere lagkamerater å spille med, så har vi kommet opp på et nivå hvor vi føler vi gir de grønne en motstand. Og da er det sånn at det er jo en vennskapelig strid mellom lagene. Det er jo sånn at vi tøyser og tuller og slåss for å fange flest mulig ekstra. Vi har lokale grupper rundt omkring som prøver å ta kontroll på sitt nærområde, slik det også gjerne er for det andre laget. Og det er gjennom samarbeid vi klarer lage høyest mulig portaler og få best mulig utstyr. Det er gjennom samarbeid vi klarer å gå opp i level og bli kraftigere. Vi har en rekke turer vi går. Ikke fordi at vi synes det er så gøy å gå på fjell, men det er selvfølgelig fordi det er strategiske portaler som er på fjelltoppene. Så det å spille gress, det er jo da som en slags brettspillklubb og turlaget er kombinert for mange. For noen av oss så blir det lange netter, og det blir både vinter og vår vi holder på. Når vi ser nye spillere i loggen, så som mange av dere gjerne registrerer dere i dag, så prøver jo vi begge lag å ta vare på de som er nye. Og da, når man plutselig blir henvendt til i loggen, så må ikke man bli redde. Det er vi som sitter her, som ønsker å få dere med på laget og hjelpe dere videre. Det blir mye fjellbilder her, men vi, som sagt, vi ser at for å kunne la våre felt stå lengst mulig, så prøver vi å finne mest mulig utilgjengelig portal. Og dette med kontrollfelt er jo det som er det store for å vinne poeng for laget ditt. Og her har vi et stort felt som de grønne har fått til. Og da klarte vi en liten stund å lage enda større. Men det veksler frem og tilbake. Det er mye gåing og sykling på en del folk. Her er en spiller som har postet Google-turen sin rundt ryggen et par ganger for å kunne samle nøkler i sitt lokale. De som da investerer i en skritteller vil bli overrasket av hvor mye trim man får av å spille. Vi deltar også på internasjonale
samlinger, noen av oss. Og dette her jo da fra Island i tidlig vår, hvor det ble spilt i skikkelig vintervær. Men det lot ikke stoppe oss. Her lokalt Askøyfjellet Kolbeinsverden, som er ene anker på et av de feltene som vist av Kremfjellet. Og det medfører jo da at noen må gå på fjellet for å sette det feltet. Vi har mange jenter som har deltatt, og her har vi laget vår første jenteportal, som da er kun jenter som har vært med å bygge. Ja, det er en liten slutt i forhold til vi lagde, vi laget masse blå portaler rundt omkring i byen. Her laget vi over 300 level 8-portaler i løpet av 12 timer. Så er det denne her lagskåren da, og som jeg sa innledningsvis, så er vi føler at Resistance Bergen har vært en historie om og det å klare å hende seg. Over spillets historie i Bergen, så har det grønne laget greid å ta teamskåren hele tiden, unntatt nå det siste hvor vi klarte å vinne en gang. Så vi var jo veldig fornøyde med det, og her er da loggen da, har vi en i salen som uttrykker gleden sin i loggen på det. Vi håper jo selvfølgelig at det blir mange flere av dem etter hvert. Så har vi disse feltene her. Dette satt vi på torsdag, meg og en annen spiller, i samarbeid med spillere på Færøyene. Og det er jo sånn som man får til fordi at man har bygget et nett. Og det er jo klart det at når vi står der aktive med skanneren vår, så føler vi oss kanskje som krigere fremst i skansen for å vinne for laget vårt. Men det er ikke til å stikke under stol at for andre som ikke da er en del av dette, ser noe helt annet. Så min siste oppfordring er at kort sagt, så er ingressets spill et kappestrid mellom jernbyrdige parter, som er helt innavhengig av at folk gjør en innsats lokalt og i større omheng. Men det er plass til alle som ønsker å spille litt eller mye. Det er plass til de som ønsker å gå på tur, og det er plass til de som bare vil spille på bussen. Vi har jevnlige møter med de som spiller på sånne, det vi kaller for smurfebrus, tips og triks, hvor vi da tar de som ikke har spilt så lenge under vingene og hjelper de opp i læreren. Dere er alle velkommen på Resistance-laget, men dere er mest av alt velkommen til Ingress. Takk for oss.